Da får vi prøve på nestemann. Vi er veldig heldige i dag, for vi ble kontakta av Opinion, som har akkurat fått ferske tall på en ny undersøkelse som de har hatt ute, som går på bærekraft og grønn omstilling. Så da hadde det jo vært prima om hun var med. Ja, det syns jeg ser deg i ruta. Anders Bjartnes forsvant, men han har en tendens til å dukke opp igjen, så det er jeg ikke så redd for. Mia Harbo, du er jo da rådgiver i analysebyrået Opinionen. Og dere har jo da nettopp, altså jeg tror det er den aller ferskeste rapporten dere har. Har dere gått igjennom eller spurt folk om hvordan de stiller seg til bærekraft og grønn omstilling? Så da kan vi egentlig bare si det sånn at du får ordet og forteller hva som var resultatene der. Vær så god, Mia. Takk, Anne. Da regner jeg med at presentasjonen også dukker opp snart. Der, ja. Tror Håvard, du må få presentasjonen til Mie opp. Da tror jeg minsann at vi fikk en feil presentasjon, så da får vi Ja, jeg bare ser det. Men jeg kan bare si litt kort om meg så lenge, da. For som Anne gjør det. sa, så var jeg jo fra markedsanalysebyrået Opinion. Og vi har akkurat ferdigstilt en rapport om forbrukere og bærekraft. Og det er basert på den rapporten jeg skal snakke litt om hva folk flest tenker om en grønn omstart. Så fort jeg får opp presentasjonen min, skal jeg vise dere litt tall fra undersøkelsen og diskutere litt hvordan det påvirker hvordan myndigheter og næringsliv kan reagere framover, da. Men da, mens jeg ser om vi kan få opp denne gode, hva skal jeg si, denne gode presentasjonen som du har forberedt, så bare må jeg spørre deg om en ting. Hvor mange er det dere har spurt i denne undersøkelsen? Det er 1004 respondenter, så det er et landsrepresentativt utvalg. Så det representerer tallene jeg presenterer i dag, representerer da befolkningen som helhet. Og hva er aldersgruppen på de dere har snakka med? 15 år og oppover. Har dere gjort denne undersøkelsen flere ganger, eller er det første gang i år? Første gang med akkurat dette temaet i år, men vi har jo også mange kundeundersøkelser som vi kan sammenligne med. Og så er det jo andre som har gjort lignende undersøkelser før oss, så det er jo litt interessant å sammenligne med tall fra f.eks. Cicero sin rapport. Så det er mye interessante funn som kan sammenlignes da med tidligere undersøkelser. Men det som er spennende med denne type undersøkelser, er jo hvis man gjør det med et års mellomrom, f.eks. for å se på endringene i befolkningen. Ja, og det er litt av det vi har planlagt òg. At man kan gjøre dette som en årlig oppdatering av rapporten for å se hvor vi er på vei. Og så har vi jo også stilt spørsmål nå under koronakrisen, som jeg tenkte å sammenligne med rett før koronakrisen, akkurat på det mest interessante spørsmålet her, da, tenker jeg. Ja. Men der ser det kan vi snakke mer om etterpå. Jeg tror nå tror jeg vi har funnet den flotte presentasjonen din, så da er det bare å sette i gang. Ja. Som jeg sa, da. Skal bruke funnene fra rapporten til å snakke om hvordan folket stiller seg til grønn omstart. For kanskje så tenker jo folk at det kun er de unge som er opptatt av klimaspørsmålet, eller bare folk i de største byene. Men vi har funnet at folk flest er med på en grønn omstart, både for seg selv og for næringslivet. For nordmenn er ganske bekymret for konsekvensene av klimaendringene, og mange har høye ambisjoner på egne vegne framover. I undersøkelsen vår så var det 8 av 10 i befolkningen som svarer at de har ambisjoner om å leve mer bærekraftig, og da også mer klimavennlig i årene framover. Og dette fører jo til at det blir en stadig større oppmerksomhet eller ønske om løsninger som underbygger dette ønsket om en mer bærekraftig livsstil.
Og så vet vi også at de som allerede tar bærekraftig valg for seg selv, de har også større krav og forventninger til omgivelsene sine, inkludert næringsliv og myndigheter. Så hvis man trodde på en måte presset på å gjøre riktig valg, riktig klimavalg i dag, var stort, det kommer bare til å øke i tiden fremover. Og så et annet på en måte bevis på at flertallet er med på en grønn omstart, er andelen som mener at klimaendringene er reelle. For i media så får man kanskje inntrykk at nordmenn er veldig polarisert i klimaspørsmålet, men virkeligheten er at man er relativt enig. Som dere ser av grafen på siden her, så mener kun 3% at klimaendringene ikke er reelle, og sammen med de 2% som ikke bryr seg, så er egentlig den andelen forsvinner liten sammenlignet med alle de røde søylene til sammen. 9 av 10 mener at klimaendringene er reelt. Og hvis vi konsentrerer oss om de to søylene lengst til venstre, så ser vi at i dag, 10 år fram til 2030, så mener allerede 5 av 10 at det enten allerede er krise, eller at det haster å gjøre noe med å stoppe klimaendringene nå. Og så tenker jeg jo da at jo nærmere 2030 vi kommer, jo flere konsekvenser vi ser og kjenner i nærmiljøet vårt, jo flere kommer til å ville føle dette akutte behovet for å gjøre noe. Og så har vi også spurt litt sånn hvordan vil man, eller hvordan tenker folk at vi skal løse denne klimakrisen, eller stoppe klimaendringene. Og der ser vi at halvparten av befolkningen mener at det er alle, ned til hver enkelt person, som skal gjøre sitt for å bidra. Og det betyr jo da at det ikke er enten enkeltpersoner, eller teknologi, eller andre. Det er et fellesskap som vi skal gjøre alt man kan for å stoppe. Og det gjelder jo da også myndigheter. Og vi spurte da, spørsmålene ble stilt i februar, og vi stilte spørsmål om man mente myndighetene er nødt til å innføre strengere reguleringer for å tvinge folk og bedrifter til å leve mer bærekraftig. Og som dere ser, 6 av 10 sier seg enig i dette. Og bare merk at ordet tvinge er uthevet her, for det er akkurat sånn spørsmålet ble stilt til befolkningen, og derfor er det kanskje ekstra oppsiktsvekkende at såpass mange er enige i akkurat dette da. Og så tenker kanskje noen at ja, men dette var jo i februar, og nå er vi midt i en koronapandemi. Og for å på en måte stille det, så stilte vi befolkningen spørsmål om noe av det samme, også midt under krisen. Og jeg vet ikke hvor mange av dere som fikk med dere denne artikkelen på NRK på mandag, men der var det min kollega Sunniva Kilsti som viste vårt spørsmål og sa at regjeringen, eller folk vil at regjeringen skal vise samme handlekraft i klimakrisen som i koronakrisen. Og spørsmålet vi stilte da, det lød sånn her, om myndighetene bør innføre reguleringer for å stoppe klimaendringene på samme måte som de har gjort for å stoppe spredningen av covid-19. Og som dere ser da, så er 34% av befolkningen enige i dette, samtidig som 21% er nøytrale. Og når vi vet da at pandemien tærer såpass på både folk, på samfunn, på næringsliv, så er det jo kanskje ekstra interessant at såpass mange som halvparten av befolkningen mener at myndighetene bør være like strenge når de skal innføre tiltak for å stoppe klimaendringene. Enten så er de på en måte fullstendig enige i dette, eller så er de nøytrale og aksepterer at myndighetene gjør det. Og det er egentlig dette jeg skal fokusere på i dag, men så vil jeg også vise dere hvilke mål vi i Norge eller nordmenn mener det er viktigst å oppnå.
Og som dere ser her, det er rent vann og gode sanitærforhold, ansvarlig forbruk og produksjon, og det å stoppe klimaendringene. Så konklusjonen på dette liksom korte sammendraget av noe i rapporten, er at utfordringene er jo ikke om man skal satse grønt eller ikke, men hvordan og på hvilken måte. Og det tenker jeg at de andre i panelet er minst like gode på å diskutere, og man får gode innspill der. Men bare vite at man har befolkningen, eller flertallet i befolkningen, i ryggen på de grønne tiltakene man innfører. Så det var meg, Anne. Skal du ha? Jeg må si du var veldig sporty her i starten, for dette er jo første gang vi har klimafrokost som webinar, så jeg synes du tok det veldig sporty dette her. Men det som var veldig oppløftende, som du også sikkert synes er oppløftende, det er det at det er endringer fra tidligere tider i Norge, at folk skjønner nå at man må gjøre noe for å møte klimaendringene. Så det som jeg håper på er at vi kunne hatt deg med hvert år på klimafrokost, og hvis dere skal gjøre denne undersøkelsen hvert år, at du kan være med da og presentere, sånn at vi også ser fra år til år hvordan dette endrer seg i befolkningen. Og denne undersøkelsen må vel rett og slett være veldig god å ha i ryggen for de politikerne også, som kommer senere her på klimafrokosten i dag.